Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt La oss bygge-episode. Jeg sier ifra på forhånd at den episoden her, den blir litt kortere enn vanlig. Det går litt av tid, rett og slett. Men det jeg fikk tips om I forrige episode var å sette kanskje det kjøkkenet på langs, og det tror jeg kanskje at vi skal gjøre. Og jeg skulle ønske at det gikk av noen sånn helt enkel måte å bare rotere det her på. Ok. Sånn. Og så setter vi den inn der, og så roterer vi den rundt sånn, og den rundt sånn, og den dit. Så da ble det litt bedre der. Jeg tror kanskje vi skal sette den et tak lenger ned her. Blir det litt bedre. Sånn altså. Og så setter vi da inn noen stoler rundt hele der. Jo, der den. Vi tar en lilla stol, kanskje. Det ble kanskje litt overdrevent mye stoler her, kanskje. I think so. Så vi fjerner noen av de her. Det jeg kunne ha gjort også, da, jo, hvis jeg tar den der, og så skal jeg bare flytte den der, flytte den dit. Åh, nei, det blir litt, det ser litt dumt ut, så vi gjør sånn her. Jeg ikke helt sikker på hvordan jeg vil gjøre det her. Ja, jeg tror kanskje at jeg må komme litt tilbake til den, for jeg har virkelig ikke peiling. Dekorasjoner, og så går vi da under den, og så finner vi de her, for eksempel, kan vi ha I taket. Setter vi den litt mer sånn. Kanskje skifte fargepunktet litt mer sånn sølvaktig, så... Nei, ikke den. Men den her. Så passer det litt bedre med den stilen der. Og så tror jeg at vi setter inn de her. For å aktivere Move Objects. Heiser vi den opp, men det vil ikke gå der, så da bare setter jeg den der, og så prøver jeg den til. Setter vi den der. Går det greit der, ja. Der de to like høye. Supert. Og så kan vi sette inn en mediumhøyde på den andre siden der. Så det da... vask, der spacer jeg litt grann. Derpy Cassie moment. Kan sette inn den der. Jeg tror kanskje at jeg har lyst til å gjøre det litt mer sånn. Sette da den inn der. Nå tror jeg kom feil vei, det gjorde den. Sånn. Og så da,
Vi bare flytter den dit, og så setter vi da inn en vegg midt inne her. If I can do that. Sånn, og så tar vi da den ned hit, og den ned dit. Sånn, der. Jeg tror vi sletter den der, ja. Og så tar vi da inn noen vinduer her nå. Tar vi inn de her. Tar vi inn de på alle sider her. Sånn, og så inni her nå. Så tar vi da den der. Så tar vi da den der, og så tar vi den. Og så tar vi da veggene her, de kan være... Oi, det var kalt knapp. Veggene på utsida kan være den fargen. Ja, det kan egentlig være det på innsida og der. Slik, og så tar vi den her. Den var litt for stor. Jeg tror kanskje vi tar noen busker her. Og så setter vi da inn lys her nå. Taklys, og så setter vi inn den her. Der. Og så går vi da på dekorasjoner og veggpynt. Kan være at jeg plutselig endrer om den der biten her, og så bare fjerner det, og heller setter inn en vegg der av noe slag. Altså sånn halvvegg. Hva skal vi ha inn på den veggen her? Vi kan sette inn de her. Synes jeg er litt søte. Sette inn den under der. Perfekt. Så kan vi sette inn den sånn cirka der. Sette inn den over der. I don't know what to put in here. Sette inn den der. Ser det greit ut da. Ta den bittelitt. Ta inn den der. Jeg skal ta den sånn. Nei! Fjern den. Vi kan sette inn den sånn den borti hjørnet her. Sånn der. Det ble kanskje litt overdrevent. Jeg tror det. Fjerne i, og så setter vi heller inn en sånn den. Litt mer chic. Setter vi den der. Og så under der så har vi da et sånn småbord av noe slag. Den der. På det bordet der, så setter vi inn da noen sånne blomster her.
Vi kan legge noen sånne bøker eller noe sånt under der. De der som ligger, de her. Så jeg får flytta de opp uten at hele greia bare flytter seg dit. Så hadde det vært supert, og vi bare gjør sånn det. Så. Sånn her. Tar vi en til der. Sånn. Flotters. Så skal jeg ha noe i det hjulet her også, da. Ta noe sånne. Nei. Ta en sånn svær plante der. Helt, å Gud! Vi må bare få fylt plass her, så... Jeg vet ikke helt om jeg følte det der allikevel, altså. Nei, det var feil. Sånn, dun dun dun. Og så dun, bum, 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 bum. Vi kan jo bare ha de sånn, da. Skifte litt retning på det her, sånn at det ikke er kliss like alle sammen. Kanskje bedre. Det er kveld her nå, så det er egentlig... det ble mørkt her! Setter vi noen sånn i midten der nå. Og så tar vi noen lys, og... Sette for eksempel de to der. Og så setter vi inn sånn for eksempel. Sånn. Og så tror jeg at vi må ha noe skapplass over. Overflater og der. Så jeg går på farge hvit, for da gjør det litt enklere å se hva jeg kan bruke her. Som for eksempel. Slik, da klapper det litt med den kjøleskapen, og det tror jeg går greit. Flytta den her så vidt litt inn. Sånn, og da går den ikke gjennom veggen. Supert. Supert, supert, supert. Og så må vi ha noen litt sånne små ting på benkene her. Fjerner vi hvit. Vi setter inn noen sånn tørkerull. Vi setter inn noen sånn frukt. Vi setter den der. Flytter vi den, så setter vi den bort hit. Sette inn noen sånne. Jeg har ikke lyst til å overtrykke der, fordi det er litt begrenset med plass inne der. Vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg forlater kjøkkenet sånn som det er nå, jeg altså. Kan vi da gå på neste her, som da er spisesalen, som er monstersvær! Uff, det her kan bli vanskelig altså.
Vi tar den her i en sånn svart farge. Så har vi den her. Ctrl F. Og så tar vi da den der, og så tar vi da og gjør den der. Det der skal vi ikke gjøre, den vil vi gjerne ha der. Sånn. Oi, jeg har glemt å male den veggen der. Også få endret. Sånn. Jeg tror kanskje jeg heller vil ha den sånn. Skal vi se her. Den kan egentlig være litt kul, men jeg synes kanskje at den krasjer litt allikevel. Kommer det andre farger? Ikke sånn jeg tenkte det. Kan vi ta den der, og så tar vi den der. Så har vi et bilde over peisen. I don't feel that, rett og slett. Vi kan ta den der. Nei! Jeg vil heller ha noe i høyden her, liksom. For eksempel noe sånn som det, men det blir liksom helt feil stil i forhold til det vi har her. Oi! Der kan vi sette den sånn. Lys og vegglamper. Kunne eventuelt ha tatt den der også da. Ja, I think so. I think we do. Og så tar vi da noe litt sånn liv og røre nede her, så da tar vi da den slik. Setter vi opp størrelsen på den. Jeg har blitt skikkelig svak på sånne der blomsterbinger på en måte. Jeg vet ikke hvorfor, tar vi den der, så kan vi sette på bordet. Og så jeg aner sånn virkelig ikke hvorfor. Den bare startet egentlig helt sånn plutselig. Den var litt brannfarlig. Startet brått, og startet... Nei, jeg skjønner ikke hvor jeg har det fra. I don't get it. Der, og så tar vi da den her. Kan vi ta opp i en større størrelse. Kunne kanskje gjort noe sånt som det her, da. I stedet for de to der. Og så setter vi da inn de her, for det er egentlig en sånn grillredskaper, men det ser ut som det er sånn peiseredskaper. I think it's cool. Sånn, og da... Tar vi da et bord, overflater, spisestue bord, og så må vi ha et av de svære her. Kan vi for eksempel ta... Nei. Jeg synes den der er litt kul, ja. Så jeg tror vi tar denne. Setter vi på den sånn midt på der. Og så går vi da inn på overflater. Og... Nei, spisestoler.
Sånn. Og så trenger jeg da teppe under her. This one I like. Sånn, og så setter vi da inn noe lys over her. Og inn på taklys. Vi skal ikke ha den, for det blir blanding av 1000 stiler enn det her nå. Sånn. Vi tar den der. Ja, vi gjør det enkelt. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å ha hele rommet sånn, men det ble sånn. Hva skal vi ha her, kan tro? Vi kan ta den der, for eksempel, eller den. Likte egentlig den. Vi kan også ha begge to. Det funket egentlig veldig bra det også. Bare sette det litt opp, og så tar vi da den sånn cirka der. Så går vi inn på komfort og sofaer. Så en sånn dusrosa. Cute! Overflater og små bord. Selvfølgelig ikke noen sånne bord som passer til her. Det er jo selvfølgelig det. Jeg tenkte kanskje, er det bordet her jeg tenkte på? Vanskelig for dere å si, I know. Ja, jeg tror vi bare setter inn den sånn her. Og så setter vi inn den her. Jeg tror det egentlig ikke var det bordet her jeg tenkte på. Men det var fra den pakka i hvert fall. Er det inn... Ja, det tror jeg kanskje at det er... den her, vet du. It is... Den blir litt vel høy, kanskje. Dekorasjoner. Og der. Nei, ikke den. Did not feel that. Skal vi ta noen planter da? Den der på begge sider. Ja. Så det her er jo bare for å få fylt opp plassen, så det er liksom ikke så viktig hva som egentlig står der. Kan vi sette inn... Nei. Nei. Sånn. Nei, do not feel it tonight. Ja. Jeg kan sette inn en stol der, for jeg føler liksom at det mangler noe i den kroken der. Ta inn den, og så... Oi! What? Vi
tror det den her som driver tittet gjennom, men det skjer bare når jeg zoomer langt inn, så det skal nok gå bra. Og så hvis jeg da setter inn et svært bilde over der, så tror jeg vi dekker det ganske greit. Have a problem, cover it. Den. Vi har fortsatt litt det der problemet. Tog den litt lenger ned, og så setter vi da en til over her. Da skal vi vel ikke ha det problemet lenger, nei. Og så bare flytter vi den ned sånn, og så flytter vi det litt ut. Der! Og så tar vi da... Er det for dumt å ha to like? Ja, det litt dumt. Kunne jeg hatt de så der, da? Det var litt kult. Vi gjør det sånn. Og så vil jeg da ha en lampe i hjørnet her. Vi tar den der, for eksempel. Supert. Det liksom litt... tomt på veggen her. Da setter vi inn en plante eller en sånn en. Vi tar en sånn en det. Nei. Ta den. Blir litt liv i hjørnet der. Og så setter vi inn dekorasjoner. Plante. Nei, ikke da. Nei, uff, jeg vet ikke. Jeg har så lite ideer i dag, skjønner jeg. Nei, vet du hva? Jeg trenger litt tenkepause. Så jeg tror jeg tar og avslutter denne episoden her nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!